Men så har det dukket opp noen som da kan formidle disse biblene til eleven allikevel, og han heter Levi Jensen. Gi han en klapp for det. For det at Gideon, de kommer ikke ut på skolene. Men nå kommer elevene ut av skolen, og så får en Gideon-bibler av deg. Ja, ja, ja. Der står jeg, vet du, på utsida, og barnevogna mi, den er da fullesa med bibler. Halleluja. Så det har tatt helt av. Du skjønner det som har skjedd også, det er jo det at Stortinget da har bestemt at det nå er ulovlig å dele ut bibler på skolen. Har du hørt sånn tull? Det er en sak om avkristning, altså. Og det er de sosialistene, og etter det så fikk de et stort problem i Gideon. Ja. Så jeg kom i kontakt med Gideon gjennom en oppe i Trondheim som jeg kjenner, Einar Sæter, og han er Gideonitt for hele Midt-Norge. Ja. Så han ga meg en palle med bibler der oppe, og vi fikk delt det ut. Halleluja! Ja. Så da ble det glede i jubel. At, da kom jo elevene utenfor skolen, og så var du delt ut til dem der. Ja, amen! Ja. Så det har vært, du vet at vi har opplevd det, jeg har med en broder her, Jan Olav Breen, og vi er rundt og deler ut bibler, og vi opplever det at det blir, de slåss om bibler. Det er helt utrolig. Det er slåsskamp. Ja, men så det er jo sånn, altså, det er sånn du ser i Afrika eller i Russland, vet du, når det er skikkelig folk slåss etter bibler, altså. Ja. Jeg var en gang der, jeg hadde barnevogna mi, jeg hadde 100 bibler oppi der, og det kom mye flere elever enn det jeg trodde. Og så tenker jeg at det er gutter, det var ungdomsskole, vet du, litt voksne gutter, de kommer til å slå meg ned, tenkte jeg. Så jeg tok den pappesken ut av vogna, og så satt jeg ved siden av. Her er bibler, bør du ta, sier jeg. Og det skulle jeg aldri gjort. De dyttet hverandre der i søla, de så ikke ut, og de klora til seg, yes, jeg har bibel, sier jeg. Amen. Så herlig. Ja. Ja. Så hvor mange har du bedt meg til frelse nå i løpet av den uka som har vært nå? Jeg holder ikke helt tellinga, men han, broderen min her, har det. Men jeg kan si i hvert fall det at vi reiste da fra Kautokeino og så ned til Østlandet, og så har vi vært en tur til i Bodø og i Trondheim, så er det til sammen nå, så er det vel rundt 2000 som har tatt imot Jesus dette året her. Amen. Så all ære til Jesus, det er skolebesøk det handler om. Amen. Det er skolebesøk, ja. Mm. Ja.